på seg selv nå. Det var ikke sånn umiddelbart kommer opp, jeg skal tilbake igjen. Men jeg lykkes med det. Stange. Så den kjøring på toppen her. Og ganske smal skiføring, for vi ser han, han går en tight linje. Så da det risiko for å eventuelt gjøre litt små flere og hekte. Kjøret dårlig mellom første og andre velter, går på 4/10 der. Han har fortsatt såpass bra med da, det kan bli god første gang. Og her, la beina gå. Han legger seg inn på beste sveitser da, i så fall må han være raskere enn Maillard da, på 1.90. Stunket litt i porten her før vertikalen. En 11, inn på en 6. plass, legger seg som beste sveitser. Det er jo litt gøy, for i Sveits er dette her en av løperne som de har faktisk av de høyeste forventningene til. De er veldig opptatt av både Sennheiseren og Hjul og også Loic Maillard. Men Tanguy Neffe er faktisk en de mener hører hjemme langt høyere enn disse 11. og 12. plassene som han ofte ender opp med. Og her var godt kjørt. 6. plass, og absolutt med i kampen om en fallplass for Neff. Ja, han hadde bra tempo innimellom der, men så har han et par småfeil som kostet tid.